du tar her i hvert fall, det ikke noe å lure på. Ja, prøver seg på inneren her nå, men det jo direkte godt feste er vel å ta i. Og så har vi da Trogen som prøver seg på innsida. Kalle jo, det faktisk Trogen som kommer seg på innsida her og... Ja, både Remo og Bård Holmen har gjort unna det. Oi, oi, oi! Ah, der blir det! Kyrre Remo som blir stående, eller han kommer seg løs igjen. Bare kjør to runder! Taper den andre plassen, Finn Erik! Ai, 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 ai! Ja, dette her... Det kan bli skjebnesvangert for Finn Erik Løbe. Han vinner to av rundene av disse tre som er kjørt. Vanker opp i Østersund. Kimi Hansen er 2. Vi må så fort over denne kuren der. Bilen veier jo en halv kilo. Se her da! Sånn skal det være på Rallycross-banen, og takk for i dag! Ja! Gratulerer Rostrup Li, Heathcote, blir stående igjen her. Tar en plassering der nå, Sondre, opp på en tredjeplass. Og de må ta alternativ med de to foran! Previen, han er på! Så Previen, nå må du få dette her. Du har tatt av teatrisporet. Det er... Han har jo rett og slett det. En heatseier fra før, så han må du kjøre fra, Sondre! Du må kjøre fra han! Du må forbi!
Du må forbi for å ha 7 poeng. Og hvis han vinner, så det han som har 14 poeng. Nå må du ikke la dette bli en femteplass da. Herre min hatt, så spennende dette her skal bli. Ja, nå må du ta til takke med den andre plassen her, og ikke være som Petter Solberg og kjøre i stedet. Nå må du bare ta til takke med den andre plassen. Så kommer det to omganger til. Det kommer to omganger, nei det kommer en omgang til. Alexander Vestlund, som har to. Ja, og her det en som blir stående igjen. Det Valdrisson. Jimmy Valdrisson. Ai, ai, ai. Ja. Nå skal vi se her. Vi tror. Skal vi se. Start nummer 22, Trogen. Her blir det 7 poeng, mest sannsynlig, til Sami Matti Trogen fra Finland. Kommer her nå, og se, det er så kamp om den andre plassen. Start nummer 95, han vinner 79. Kjellet ikke fra Finland, og Møtting kommer til. Men det blir svenske som vinner med et halvt hestehue. Og da prater vi sånn litt alternativt i sporet. Det start nummer 27, og det Marco Muru. Han hadde 52 poeng han kom inn i dag tidlig, men se her på toppen. 31 og 47. Jon Evima, han var den tredje, han var den tredje først. Så det altså... Skal vi se da, Robin og Pelle i midten der, de slåss om veien. Her blir det kaos. Her skal jeg love deg at dørhåndtaket får kjørt seg. Oi, oi, oi. Det er ikke så mye du bare orker. Ja da, og det ser vi på kjøringen. Og det Cool Kids som leder. Og så har vi da på andre plass, Jemi Kailomeki fra Finland! Nå begynner det å ligne på Hansson og Skank og Eklund og Olesson og hele fadrullen. Sånn skal Rallycross være!
ikke noe styr. Var det, og hvem var det han I da? Var det Robin? Abil igjen ute! Og klokkerett ute! Hva du skulle oppi der og gjør da? Hva du skulle oppi der og gjør? From the United Og nå må du I hvert fall få finaleplass da. Det blir ikke noe gitt seier. Åh, det blir! Nei, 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 nei! Nei, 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 nei! Der røyk kæren for tundre med finaleplass nå. Ja, Alexander Westlund og Connor Martell. De går videre til finalen.
Ai. Da ryker pallplassen samlet, mest sannsynlig. Det Stein Solt, det Tim Jansen, det Alexander Vino, det om å se at den andre plassen bare forsvinner ut i intet. For her kommer Tim inn og går Vik har kjørt av han også. Det Jesse Kallio som favoritt. Har 5 poengs ledelse, start med 47. Over start nummer 31.
Og hvis Simon Syversen vinner, og resten fortsetter, vil komme vei. Og det dytting, og Simon nummer to. Simon nummer to, rett og slett. Simon Syversen. Han brukte fire til. Han har vært i alternativen Kodjon, det også estlenske Markomuru. Ja, Simon Syversen, du har to bak deg som slåss. Alternativen. Og dette skal bli interessant nå. Kallio her. Det er adresse Kallio. Men han skal i alternativen da nå. Det brettet går jo ikke direkte fort i fronten da. Det skal vi ikke bort med. Han ser jo dette her, men det holder ikke med en bil. Du må ha tre biler mellom deg og starte på 47. Men det kan jo ikke skje, for det jo så tett her. Det jo så tett her, selv om det ligger aldri bakerst. Tre første i alternativen når de kommer her nå. Hørte du det, Viman? De skal i alternativen. De tre første. Du ligger bakerst, og der kan du ikke ligge når de kommer ut igjen. For da vil du ha to biler. Tre biler. Thank you.
Nummer 31. Skal vi se. Dette tar Sondre mellom seg. Det blir bare to poeng mer. Og det holder ikke. Du måtte ha hatt fem. Det ser ut som en sånn komfortball på verden. Er vi i mål? Og det blir at slik. Han står ved siden av Alexander Westlund. Storebror står bak der. Han har også lyst til å vinne. Og vi er i gang! Vi er i gang! Med finale! Siste finale! I Kevin, aldri for mer 118 mål. Det må være ekstra surt. Sånn er det min egen feil at jeg står her og ikke sitter der ute og kjører. Hvordan er det å kjøre på hjemmebane sånn? Ja, vi tar den. Vi tar den.
tatt alternativsporet. Og så står det på live-tappinga med at det Kevin Eriksson som nummer to. Det bare tull og fotteri. Ut og sykler, men det spiller ingen rolle. Ole Vin Eriksson. Oliver Eriksson, han vinner siste hit, vinner finale og roper at nå må teamet komme. Her kommer hele teamet. Ah, gratulerer så mye. Her står lillebror, han så fornøyd nå. Ai. Sondre Evjen selvfølgelig borte og gratulerer, blir nummer tre da i mesterskapet. Ja, her det gledescener nå. Her det gledescener. Ja.